De har vært alliansefrie i 200 år, og sånn skulle det fortsette, forsikret forsvarsministeren så sent som i november. Det blir ingen ansøkninger om noe medlemskap så lenge vi har en sosialdemokratisk regjering. Jeg kommer definitivt aldri, så lenge jeg er forsvarsminister, at medverke i en sånn prosess. Det kan jeg garantere alle. Så ble det krig. Finnene vil inn i NATO. I dag kommer svenskene etter. Det finnes et före og et efter den 24. februari 2022. Europa, Sverige og svenska folket lever i en ny og farlig verklighet. Ja, velkommen til Politisk kvarter mandag 16. mai, hvor man altså lever i farlige, men også historiske dager. Finland bestemte i går å søke medlemskap i NATO. Når den svenske riksdagen samles i dag, så går de trolig inn for det samme med bredt flertall. Og statsminister Jonas Gahr Støre, blir verden mindre farlig av at hele Norden nå ser ut å samles i NATO? Ja, jeg mener det er et bidrag til sikkerhet i Norden. Jeg tror det kommer til å bli et gjenkjennelig Norden. Men det er et Norden som har trukket i samme konklusjonen av at sikkerhet, det er noe de bidrar til gjennom sitt eget forsvar, og at de har et samarbeid med andre land om forsvar som er forpliktende og som gir sikkerhetsgarantier. Så det understreker igjen NATO som en forsvarsallianse. Norden er ikke vendt mot noen. Det er ingen som frykter noe fra Norden. Men Norden har grunn til å tenke gjennom sin sikkerhet, eller Sverige og Finland som da ikke har hatt dette NATO-medlemskapet, og som den svenske statsministeren sier, 24. februar, hvor et stort naboland Russland gikk til angrepskrig mot et annet land, fikk Finland og Sverige til å trekke disse historiske konklusjonene. På hvilken måte ble norsk forsvarspolitikk endret? Vi er veldig nære med Sverige og Finland. Siste 10-15 årene så har vi jo kommet det nærmere også på forsvarsområdet. Trener sammen, gjør en del materiell, kjøp sammen, kan mye om hverandre. Se på geografien, særlig i nord, så ligger vi jo på rekke og rad. Med NATO-medlemskap så får vi det egentlig komplett. Da kommer vi til å se vårt forsvar ordentlig i sammenheng. Da vi hadde stor NATO-øvelse i Norge i mars, så var jo Sverige og Finland med, veldig nyttig. Men nå kan vi da fullt ut planlegge det sammen, se våre militære styrker i sammenheng. Pluss at jeg tror at Norden stemmer i NATO, altså de fem nordiske landene, vil være viktig for den debatten som da blir mellom 32 demokratiske land. Og det er viktig fordi der er man jo ikke alltid enige om alle forhold, men på demokratisk vis diskuterer seg fram til det. Så jeg tror at det å få med Sverige og Finland der vil være en styrke. De neste månedene fram til Sverige og Finland antageligvis da blir fullverdige medlemmer, kommer til å bli usikre tider, har den svenske regjeringen sagt klart fra om. Storbritannia har vært i Sverige og forsikret de om at de kommer til å bistå. På hvilken måte skal Norge bistå? Det aller første vi skal gjøre er ikke kjøpe premisset om at det blir usikkert. For det er jo å si at det nærmest er greit å legge press på dem. Tror du ikke på Putins advarsler om at dette får konsekvenser? Jeg tror vi kommer til å høre det fra Russland at de får konsekvenser, men jeg snakket med den finske presidenten lenge på lørdag etter at han hadde snakket med president Putin. Og da var jo president Niinistøs kloke budskap at Finland er Finland også etter denne beslutningen. Norge har vært naboland med Russland siden 1949 som NATO-medlem, og Niinistö peker jo på den erfaringen som et naboland som ikke har vært rettet mot Russland. Så det er det første, vi skal ikke kjøpe det premisset. Men det andre er at Danmark og Norge og Island, men Island har jo da ikke et militært forsvar, men Danmark og Norge vil være for det første blant de første landene til å ratifisere en slik avtale hvis når NATO har gjort sitt arbeid, altså godkjenne de parlamentene våre, det må vi gjøre. Og vi kommer til å følge opp det som er nå en nordisk tradisjon, nemlig å forplikte at vi skal støtte våre naboland om deres sikkerhet skulle være utsatt. Så det skal dere si fra til svenskene og finnene? Vi har en passende måte å skulle gjøre det på rett tidspunkt. Nå skal vi også vente 16. mai. Det er jo historiske dager for oss også, med 17. mai i morgen. Så vi får jo en litt påminnelse om hva det vil si å ta historiske beslutninger. Inne Eriksen Søreide, du er leder i utenrikskomiteen i Stortinget, og du var utenriksminister og forsvarsminister i forrige regjering. Hva mener du Norge må gjøre nå for å sikre denne prosessen fremover?
Det er veldig viktig, som statsministeren sier, å være både tydelig til Sverige og Finland med hva vi kan bistå med hvis det skulle bli en situasjon med press og trusler fra Russland. Jeg tror vi har all grunn til å forvente at retorikken kommer til å være tidvis hard, og jo nærmere vi kommer tidspunktet hvor dette formelt diskuteres i NATO og ratifikasjon i parlamentene, så tror jeg vi kommer til å se det som er en ganske vanlig russisk framgangsmåte for å øve press og forsøke å få til splittelse. Samtidig er det viktig rent politisk at Norge og de andre nordiske landene nå bidrar til en så rask og smidig prosess som mulig. Hvorfor det? Det er viktig av to grunner. Det ene er at det sender et veldig viktig signal til Sverige og Finland om at vi står sammen, og det sender et tydelig signal til Russland om at Norden står sammen, og at ingen av oss lar oss hverken presse eller skremme av russisk retorikk. Og jeg mener det er viktig at vi gjør det så raskt som mulig og så samlet som mulig når prosessene i NATO er gjennomgått. Og jeg vet også at det er dialog med Stortinget for å finne en smidig og praktisk måte å gjøre dette på nå. Du sitter og nikker større, så da går jeg til neste poeng, som er at den svenske regjeringen vil legge inn en forutsetning som betyr at de ikke vil ha atomvåpen eller utenlandske baser på svensk territorium. Dette er jo sånn som Norge og Danmark gjør, sier de, og så sier Venstrepartiet at ja, se på Norge og Danmark, den der basepolitikken er veldig skjør. Den er utfordret flere ganger. Hva sier du til det, Støre? Det siste er jeg uenig. Jeg mener det har vært veldig klokt for Norge å stå fast på en basepolitikk som sier at vi ikke har baser på norsk jord, ikke har atomvåpen på norsk jord, og så øver vi på en måte som tar hensyn til at vi har lav spenning. Det har vi klart gjennom årene. Så utvikler jo det seg med tiden og teknologien og våre allierte, men Norge har ikke baser på vår jord, men vi legger til rette for at våre allierte og venner kan trene og øve i Norge. Nå har jeg vært i London og møtt med regjeringsmedlemmer der, og der har vi jo en av våre allierte som nå tilpasser sin nordområdestrategi til den situasjonen som er i nord, men Norge har det slik. Det at Sverige og disse andre landene trekker lærdom fra Norge synes jeg er interessant, fordi at det er jo også et veldig klart budskap til Russland. For det første er det avgjørelse Sverige tar. Ingen andre, de kan ta det. Og det andre er å sende igjen signal at Norden truer ingen, og igjen vise det eksempler at sånn har det vært siden 1949 med Norge og Danmark. Så det er jeg da uenig med Venstrepartiet, og jeg er også enig med norsk SV som sier at vi ikke har orden på basepolitikken, det har vi. Ja, du, SV mener vel dere ikke helt har orden på basepolitikken? Nei, jeg vet det, men ja. Det er jeg da klart uenig. Ja, nettopp. Ine Eriksen Søreide, NATO-motstanderne i Sverige, og de finnes jo fortsatt både i Venstrepartiet og i Miljøpartiet, de viser til for eksempel at FRP på sitt landsmøte sa det at basepolitikken trenger ikke fortsette. De vil tillate utenlandske baser på norsk jord. Og Venstre-lederen har også sagt at denne basepolitikken ikke er hogget i stein, selv om man ble vedtatt i 49. Hva sier Høyre? Basepolitikken har jo alltid ment å være dynamisk tilpasset den situasjonen man står i. Den ser jo annerledes ut i dag enn den gjorde da Norge avga en ensidig erklæring i 1949. Og det er viktig å understreke. Men det vil jo høres ikke veldig dynamisk ut. Enten så tillater du amerikanere, som det ofte er, eller så gjør man ikke det på norsk jord. Jeg skal komme til det poenget, hvis jeg bare får fullføre resonemanget. Det er viktig å understreke at baseerklæringen som vi avga, det var altså ikke en avtale med Russland, men en ensidig erklæring fra norsk side. Og den har da blitt fulgt opp i alle år etterpå, men selvfølgelig ut fra vekslende sikkerhetspolitiske forhold. Det som har vært viktig for den forrige regjeringen var jo at da vi forhandlet den nye forsvarssamarbeidsavtalen med USA, som nå ligger til behandling i Stortinget, så var det første gang at vår base atom- og anløpspolitikk ble nedfelt i en avtaletekst. Og det betyr at den basepolitikken som vi har ført til nå, nemlig at vi ikke har utenlandske baser på norsk jord, den kommer til å fortsette. Men det er viktig å huske. Så du er uenig i FRP's vedtak? Ja, og det har vi også signalisert, men samtidig er det viktig å understreke at for et land som Norge, så er alliert øving og trening i fredstid en helt avgjørende forutsetning for hele vårt forsvarskonsept. Alternativet til å øve og trene mye med allierte i fredstid ville vært å ha utenlandske baser på norsk jord, som mange andre NATO-land har, og det har ikke Norge ønsket, og det mener jeg er en politisk linje som bør fortsette. Veldig godt. Det er verdt å merke seg at hverken Sverige eller Finland har bedt om dette, og jeg har lyst på å si en sånn Russland sier nå at med denne søknaden fra Finland så kommer NATO på Russlands grense. Det er helt feil. Finland er på Russlands grense. Det er Finland som er der med sitt forsvar, og med Finland som kommer til å ta beslutninger om hvordan det forsvaret er organisert. Og med svensk og finsk medlemskap i NATO så vil jo hele tematikken alliert øving, alliert mottak
gi oss større muligheter, fordi Sverige og Finland også vil være allierte. Så er Norge fortsatt et atlanterhavsorientert land. Det er jo der vi har, kan du si, vårt veldig sånn utsikt mot verden, mens de kanskje være orientert mer mot Østersjøen. Nå blir det større sammenheng mellom det. Det tror jeg er samlet sett bra for norsk sikkerhet. Finlands tidligere statsminister Alexander Stubb har i mange år jobbet for at finnene skulle bli medlemmer i NATO. Beslutningen om at en søknad skulle sendes, den ble tatt omtrent mens han besøkte Norge i forrige uke. Da sa han også at det eneste som mangler nå, det er at EU får med seg Norge som medlem. Förstås som en nordbo och som en internationalist så skulle jag vilja se Norge som ett EU-medlemsland. Om man sitter runt i borden där besluten görs så kan man påverka mycket mer. Till exempel den inre marknaden eller till och med jordbrukspolitik, fiskepolitik. Att liksom påverkningsmöjligheterna för Norge skulle vara mycket större. Ert problem är ju det att ni har det ju ganska bra. Och där är också folk som vill säga si att man överdriver lite den betydningen för det nordiska samarbetet. Det har varit bra också utan att Finland och Sverige har varit medlemmar i NATO och utan att Norge är medlem i EU. Jag är av en annan åsikt. För nu måste vi komma ihåg att globaliseringen regionaliseras. Och det betyder att vi kommer att ha närmare samarbete med våra grannar. Och Norden skulle vara typ ett G9-land om vi skulle vara ihop med våra ekonomier. Så att jag tycker att det skulle vara bara win-win för Norge och Island att vara med i EU. Precis som det är en win-win för den nordiska säkerheten och alliansen att Finland går med i NATO. Sören, du sitter och nickar. Smile, og kan du bare fortelle oss hva er de sikkerhetspolitiske argumentene egentlig for at Norge skal gå med i EU nå som Norden likevel skal være med i NATO? Ja, det er jo åpenbart sånn at Norge har sin sikkerhetspolitiske forankring og tilknytning gjennom NATO, men det er altså flere og flere beslutninger som omhandler utenriks-, sikkerhets- og forsvarspolitikk som nå tas i EU. Det nye strategiske kompasset EU vedtok for bare noen få uker siden, er jo et veldig tydelig tegn på at EU tar en større rolle på dette feltet, og flere beslutninger som angår Norge kommer til å bli tatt i fora der vi ikke er. Og arbeidsdelingen mellom NATO og EU har jo blitt veldig god etter hvert de siste 8 årene, særlig etter anneksjonen av Krim, så har samarbeidet mellom EU og NATO blitt av en sånn karakter at det ikke lenger er snakk om et konkurranseforhold, eller at EU skal utvikle og duplisere noe NATO allerede har. Og da mener jeg at det er en utfordring at vi ikke er med, og det kommer til å bli en stadig større utfordring, fordi vårt utenforskap og våre sårbarheter kommer til å synes mer. Og jeg har sagt i mange år, og det mener jeg fortsatt, at dersom det er et opplevd vakuum i sikkerheten i Norden, så må det først og fremst håndteres ved at ikke NATO-medlemmer blir NATO-medlemmer, som de nå gjør, og at ikke EU-medlemmer blir EU-medlemmer. Det var 2-1 Støre, eller det vil si, du er vel også for EU-medlemskap. Er du klar for EU-debatten nå? Ja, jeg synes det er fint med debatt, ja, men jeg er mest opptatt av at vi skal ta godt vare på vårt forhold til Europa gjennom nært samarbeid. Det har vi utviklet gjennom årene på grunn av at vi ikke er medlem av EU. Og det mener jeg er viktig at vi nå bruker tiden på å sikre samarbeidet om energi, om klima. Vi er jo tett på debatten om forsvars- og utenrikspolitikk, men fra en situasjon som ikke medlem. Og i det norske folket nå så tror jeg det er en ordning vi lever godt med, men vi må hele tiden følge med på å sikre de avtalene. Nå har vi et arbeid for å knytte oss tettere til helsesamarbeidet i Europa, basert på erfaring med pandemien, hvor EU ble veldig viktig. Det er vi enige om at vi skal få til. Og så er det arbeidsoppgaven som vi har nå. Men du hørte i starten her, Sveriges statsminister sa at 24. februar, det finnes et før og et etter, men det påvirker altså ikke norsk EU-debatt. Ikke dit til at vi skal lansere det som et spørsmål vi skal avgjøre nå. Nei, det mener jeg ikke det gjør, men at vi har en debatt i Norge om dette. Opinionen er det den er, og det må gjerne ta den debatten. Og det synes også samarbeidspartneren din i Senterpartiet? Ja, vi må være helt... De er mot EU-medlemskap, og det er en ærlig sak, men det er ikke EU-debatten som nå er den sentrale debatten Norge skal ta. Nå skal vi komme oss gjennom denne situasjonen med krigen i Ukraina. Vi skal ta imot Sverige og Finland som NATO-medlemmer, høyst sannsynlig. Og så skal vi hver uke, hver dag, ta vare på våre nære forhold til Europa, og det prioriterer vi. Det er jo nettopp det forpliktende internasjonale samarbeidet i Europa med våre nærmeste venner som kommer til å bli viktig fremover, og stadig mer av EU-samarbeidet går raskere, og det er ikke en del av EØS-avtalen, sånn at vi må søke tilleggsavtaler, og det er en sårbarhet vi må håndtere.
Og her ingen EU-motstandere som kan svare for noen av dere, men tusen takk for at dere kom, Ine Eriksen Søreide fra Høyre og statsminister Jonas Gahr Støre. Mitt navn Lilla Sølhusvik, det var Politisk kvarter. Vi tilbake igjen selvfølgelig 18. mai.